møtte jeg min makker Andreas på veien til jobb her. Damn, it feels good to be a gangster. Og så, hvem kommer ut av taxien? Produsent Niklas! Gotcha! Ja, ja, behagelig reise til jobb, Niklas. Veldig deilig. Veldig deilig, ja. Tenk meg det. Sånn fint skinn og greier. Herregud. Og den første prøvelsen jeg har hver morgen, det er å ikke kjøpe brus, for det står jo her. Ok, i går så var jeg på favorittbutikken og skulle kjøpe et skap. Fordi det trengs veldig sårt. Da jeg kommer hjem så oppdager jeg at den skapdøra er ødelagt. Så jeg må tilbake dit i dag. Buhu. Ja, men det er litt irriterende når ting er ødelagt. Det har skjedd meg en gang før. Men jeg fant ut at jeg har jo ikke kjøpt utstyret for å henge opp den døra her heller. Og heller ikke skap eller hylle til inne i skapet. Så det blir en tur til på IKEA i dag. Hyggelig det. Nå skal jeg på sending. Hva er det sant? Det beveger seg kjempefort. Uforklarlig fort. Våre fantastiske naboer Energy. Så kan man jo velge forskjellige farger på de her dørene som skal være foran da. Og jeg fant en helt splitter ny farge som jeg synes var dritfin. Frisøren så deilig. Ut med det her. Sånn. Det ble bedre. Ja, da kan du se hvor lekkere neglene mine er nå. Jeg som er så jålete på neglene mine har gått og sett sånn her ut. Så det blir så deilig å få fiksa de. Ikke frem der. Ja. Jeg synes det har vært litt vanskelig å vlogge det siste. Ikke bare fordi det har vært koronatider, og det sier seg selv. Jeg vet at jeg liker å dele, men så er jeg ikke helt sikker på hva jeg liker aller best å dele, og hva jeg har å komme med. For jeg vil jo at de som følger med på den kanalen her skal føle at de får noe av verdi. Jeg vet ikke hva folk vil ha, så jeg driver fortsatt, og... Ups. Ja, jeg må bare... Her flyr det leker veggimellom. Jo, jeg driver fortsatt å lete litt og skal prøve å gjøre litt forskjellige typer videoer for å se om det er liksom noe som er sånn, ah, det her er greia mi, tror jeg. Så det måtte bare føles, jeg må bare gjøre noe som føles riktig. Jeg har sett på litt YouTube, på litt sånn tips om hvordan man skal liksom finne sin greie her på YouTube. Og da gjelder det å rett og slett bare prøve litt, altså skyte litt i mørket, prøve litt forskjellige ting. Så det er det jeg har planer om å gjøre, så er det bare det å få et øyeblikk alene hvor jeg kan få gjort det. Ja, så det her er en fase alle... Ok, nå står baby og slår. Her har du det liksom. Ikke ta kamera, baby. Nei, det er mamma sin. Lillebror, ok. Baby står og slår på kamera. Lillebror mjever meg i øret. Ja, uansett, jeg ville bare nevne litt om det i farta her også. Jeg får ikke filmet så mye mer her nå, for nå er hun... Der ja. Takk. Vi sier stopp for nå, tror jeg. Nei!
neglene endelig fiksa. Det var veldig, veldig godt altså. Jeg sier ikke at den fargen her er den fineste fargen jeg noen gang har hatt. Men jeg har ikke helt funnet liksom mine favorittfarger og hva jeg liker best. Jeg prøver meg litt fram, og denne gangen så ble det en sånn der rosa med litt gull i. Sånn ser den ut. Så nå har jeg da altså akrylnegler med skjellakk oppå. Det har jeg aldri hatt før. Det jeg liker aller best er egentlig sånn at når selve akrylen brukes som farge. Jeg tror det finnes en fra scenen, det som heter Cool Pink, som er sykt fin, den fargen. Men det jeg gjorde for noen år siden, det var at jeg tenkte at det her skal jeg lære meg å gjøre selv, spare masse penger. Så jeg bestilte fra eBay, og enten så brukte jeg det feil, eller så var det bare sånn falske produkter da. Jeg er litt usikker. Det som skjedde var i hvert fall at jeg ble allergisk. Jeg begynte å hovne opp rundt neglebåndene og i ganske lang tid etterpå, selv når jeg gikk til salong. Men nå har det på en måte gått helt over da. Det var min neglehistorie. Jeg tror kanskje jeg skal avslutte vloggen her, for nå har jeg en baby som straks må sove. Men tusen takk for at du var innom. Blir veldig glad hvis du abonnerer, og så høres vi igjen veldig snart.